Hei folkens, og velkommen tilbake til en ny video. I dag er jeg her med Julie. Yeah! Eller Beauty by Amravsen, som kanskje noen av dere ikke kjenner oss om. Vi skal da faktisk lage en video i samarbeid med Vita, noe som vi synes er veldig, veldig gøy. Vi skal bruke masse produkter fra Herborian. Masse gøy hudpleieprodukter, fjerne sminker og litt sånn forskjellig. Det blir veldig, veldig, veldig gøy. Vi har jo lagt en video på kanalen til Julie. Yes! Hvor vi sminker dere. Da gjør jeg en ganske dramatisk sånn høstlook. Og du gjorde en sånn naturlig, glødende Gigi Hadid-look. Ja, og det var veldig, veldig gøy å filme, så hvis du ikke har sett den videoen, så gjerne sjekke den ut. Jeg kan linke den her på skjermen og i infoboksen. Men i dag skal vi altså da fjerne sminka, svare på masse spørsmål som dere har sendt inn på Instagram. Så det kom masse gøy spørsmål inn der som vi skal svare på. Litt sånn jentesnakk-video. Ja, vi har julebrus og popcorn og popcorn. Masse popcorn og bare kosokker rett og slett. På Julies kanal så viser vi frem dette produktet her. Det er et nytt produkt. Dere har kanskje sett meg brukt det litt, for jeg er veldig stor fan av den her. Men den er relativt ny, og Julie testet den første gang. Og vi tester liksom den litt sånn på en måte i forhold til den vanlige CC creamen. Denne her da, som vi gjorde en liten sånn type konkurranse, bare for å se hvilken som er best, hva som er forskjellen på dem, og litt sånn. Yes, så vi snakker mer om den i Julie sin video, vi skal jo bruke den opp på slutten av videoen. Men ja, jeg gleder meg egentlig bare til å sette i gang. Gjør du? Ok, nå er jeg gira. Vi begynner bare. Så vi skal da begynne med denne her Solid Cleansing Oil. Den har jeg aldri prøvd før. Nei, denne her er faktisk min favoritt-cleanser. Jeg elsker denne her. Ser? Ja. Så gøy. Da får du teste den ut og se hva du syns. Kanskje begge to elsker, var det feil? Det var din, tror jeg, som har godt brukt. Jeg glemmer ikke å prøve. Smøre det inn i trynet. Det er jo som en nesten... I trynet. Den lukter godt. Ja, den lukter skikkelig deilig. Jeg tenker vi kan svare på første spørsmål, og det er da... Hvordan møtte du Asle, og hvordan møtte du Sande? Ja! Jeg føler jo at... Folk vet på en måte min historie, men kanskje ikke. Så jeg har jo kjent Asle veldig lenge. Vi ble jo kjent på barneskolen. Vi har liksom alltid vært veldig gode venner. Vi var veldig gode venner i barndommen. Vi var sammen flere ganger i barndommen, og vi var liksom... Vi var på en måte alltid en ting, sant? Og så kom vi på ungdomsskolen, og så mistet vi egentlig ganske mye kontakt. Vi havnet i forskjellige klasser og forskjellige gjeng og sånt. Men så begynte vi i 10. klasse, eller var litt sånn inn i 10. klasse, og så... Plutselig så begynte vi liksom å kommentere bildene til hverandre på Facebook og litt sånne ting. Og det er litt sånn... Ja, det er litt sånn... Ja, ja. Det er litt vittig, egentlig. Så begynte vi liksom å snakke på chatten da, liksom... Så var han i Frankrike. Ja. Med en sånn klassetur, og så begynte han plutselig å skrive til meg og sa liksom vi skal møtes når jeg kom hjem og sånne ting. Og så møtes vi. Here we are. Så koselig. 6,5 år etterpå. Forlova. Ja, forlova. Hele banka. Det er veldig koselig. Meg og Sondre da, vi treffes jo for 6 år siden. Første gang vi var faktisk begge to på en russefest. Da liksom vi bare traff hverandre, vi snakket ikke noe sammen eller noe, bare liksom ensa hverandre på en måte. Yeah. Og så la han meg til som venn på Facebook der faktisk. Og så begynte vi egentlig bare å skrive litt, eller han skrev sånn der, hva gjør du, skjer, type meldinger da, så... Ja, det var liksom sånn det startet da, og så treffes vi for første gang, og var på en kjøretur. Ja, det er, that's the place, liksom. I hvert fall for 6 år siden. Ja. Så skal vi da bruke den cleansing water, og den har jeg prøvd på før. Og jeg er veldig glad i den, jeg synes den er veldig god. Fjerner sminker skikkelig bra, og fjerner alt av liksom rest av sminke. Det er faktisk gøy å bruke 2 renser, for da ser du faktisk at det er litt igjen. Når du tror du får dratt vekk alt, så er det faktisk litt igjen, så det er faktisk ganske viktig egentlig å bruke 2 rens. Ja, det gjør jeg alltid. Men den der olje der er ganske god, så jeg er spent på å se om det er noe mer igjen. Litt. Bittelitt, ja. Litt. Da er jeg alltid i hvert fall sånn typ i hårfeste. Ja, der er litt vanskelig. Så får jeg alltid også alltid litt igjen på øynene. Ja, det var nemlig et T-spørsmål, og det var hvordan meg og deg møttes. Oi! Ja, det var litt gøy. Ja, jeg føler litt som at vi har litt sånn... På en måte litt lang historie selv, og vi har jo ikke kjent hverandre så lenge, egentlig. Nei, det har vi jo ikke. Kanskje 2 år eller noe. Vi er jo fra ganske lik plass, eller hun er fra Farsund, jeg er fra Flekkefjord, det er cirka sånn 40 minutter under hverandre, tror jeg. Ja, cirka. Vi har aldri kjent hverandre eller noen ting før, men vi har jo obviously mye til felles. Det er ganske morsomt egentlig, for vi var jo russ samtidig. Ja. Vi var på landstreffe samtidig. Ja. Og jeg husker jeg var på en sånn russefest i Flekkefjord. Var du? Hvordan var det? Det var sånn rave-party, eller neon-party. Jeg tror faktisk første gangen vi sånn ordentlig møttes var på Glam Glow-eventet.
Husker ja, du det? Det var faktisk første gang, ja. Så vi kom liksom med forskjellige folk, og vi snakket ikke så veldig mye, men vi hilset bare. Nei, ja. Jeg husker skikkelig godt at du ga meg en sånn skikkelig god klem. Da tenkte jeg sånn, hun er flink til å klemme. Det blir jeg glad for å høre. Ja, det var koselig. Så vi møttes noen gang. Du har kommet til meg, jeg har kommet til deg. Jeg besøkte deg i Oslo. Vi er ganske like, for vi er mange sånn like ting. Vi er faktisk veldig like. Vi er litt rare, men på en god måte. Ja, det er sant. Ok, skal vi kjøre i gang med ansiktsmaske? Ja. Ok, hvilken er du? Jeg har en som heter Bamboo Shot Mask. Fresh Plumping Effect. Jeg har da altså BB Shot Mask My Perfect Skin Look. Det er da en Radiance Baby Skin Effect. Oi, baby skin. Du får jo tag i alle den Arborian-produktene på Vita. I Vita butikker? Vita butikk og på nett. Og vi har jo faktisk en rabattkode. Akkurat nå, meg og deg. Det har vi. På Vita, jeg kan skrive alle informasjonen her nede på skjermen. Det er jo litt gøy hvis noen av dere har lyst til å teste ut denne produkten. De har veldig mye bra. Det ser så galt ut når jeg tar med sånn maske. Oi, oi, oi. Nesen er sånn skikkelig så stor og bra. Det er grusom. Hva er det kleineste du har opplevd? Uff. Du går fast. Ok, for jeg har faktisk en historie. Det var da jeg på videregående tatt skuteren ned da, til det senteret. Så skulle jeg bare hente en pakke eller noe sånt, sant? Du vet hva jeg mener? Ja, du har hørt den også. Ok, for dere som ikke har hørt den. Liksom tog av hjelmen og liksom dro ned jakka og liksom... Det skal være hjelmen. Skal inn på senteret. Og jeg, den dagen så gikk jeg ikke bare sånn i joggebukser og liksom hadde bare på meg en hettejakke uten noe under. Det er veldig sjeldent det går sånn. Det skjer egentlig aldri, men det tydeligvis gjorde jeg det. Jeg hadde BH på da. Så merket jeg at folk stirret veldig, og det var jo folk på trinnet mitt. Folk som var litt sånn, de man helst i hvert fall ikke vil drede seg ut foran. Merket at de lo litt og sånn, tenkte jeg, ja vel, hvor du hører, det går greit. Og så plutselig, så ser jeg ned da, når jeg er midt på senteret. Så har jeg jo dratt ned den hettejakka ned, så man ser jo alt her. Så kom jo hun ene, jeg kjente hun ene, så sto der, så kom hun springende etter meg og bare, du, Sanne, hva skjer? Jeg bare, ikke se det til noen, please. Jeg har heldigvis ikke hørt noen sagt om det. Oh my god. Men hvis hun ville vært skikkelig frekk, så hadde hun sikkert bare drygt om meg og dredd meg skikkelig ut, men det gjorde hun ikke. Det var godt. Men det var i hvert fall noen som sa det, og det var sykt kleint. Jeg husker ikke henne en ordentlig god historie. Husker en gang jeg kan fortelle den da, så han er ikke så bra som din venninne. Perfekt. Når jeg var 16 og fikk mopedlappen, så var jeg veldig glad jeg ikke hadde noe. Så startet en sånn en klubb som heter Kubikk-jenter. Hæ? Hva sa du? Kubikk-jenter. Ok. Og det var noen andre gutter i klassen da, de hadde en gruppe som heter Kubikk-gutter. Og så var det lederen for Kubikk-jenter selvfølgelig. Og jeg rundt med Kubikk-jenter da, vi hadde flere sånn treff da, så vi rundt og kjørte. Faktisk var noen av kubikkutene var jo med. Og så sto vi i Farsund, midt i sentrum. Og så skulle jeg være så tøff, og liksom, du vet, når du sitter på skuteren, så bare rister du den frem, og så bare kjører du av sted. Ja. Jeg skulle gjøre det da, men så fikk jeg så sykt mye fart, at jeg kjørte rett inn i en benk. Og der hang jeg fast, kom jeg ikke ut, og det var dritkleint. Alle sto og bare le seg her. Oh my god. Det var bare hele greia, bare så sykt kleint. Så prøvde du å være kul, og så bare... Jeg prøvde bare å være skikkelig kul, og så feilet jeg helt sykt. Det var dritfløtt. Jeg bare tar av masker nå. Det var sykt deilig da. Mega skikkelig god maske. Åh, det var skikkelig sånn digg maske, ja. Jeg liker det godt. Jeg fikk ett spørsmål som jeg i hvert fall synes er relevant til meg, og det er ikke så mye snakker mye om det, og det er hva som er vårt topp 3 parfyme. Hva vi liker best, og ja. Ja. Det har vi jo litt å si om. Ja, vi er litt like når det gjelder parfymer, faktisk. Ja, vi har fått lister bare, egentlig. Ja. Helt lik. Ja. Begge to elsker Armani C, Black Opium ESL. Ja, faktisk, ja. Den her Giorgio Armani sin, den ligger i Oslo, men den her fra ESL, Black Opium, veldig god. Nei, men du, den der var sykt god. Dette er min nummer 1, liksom. Den er dritgod. Det er My Burberry Blush, heter det. Jeg tror den på meg, så den var så... Men den lukter himmelsk. Den lukter på en måte frist og jentete og godt og sånn, men ikke for, liksom, barnslig, hvis du kan det. Ja, nei, den lukter liksom helt perfekt. Den lukter fortsatt litt sånn sofistikert og litt elegant og bare, åh! Hvor liker dere minst med en person? Det synes jeg var litt gøy. Ja, jeg føler egentlig at jeg er litt kresen på. Ja.
Jeg kan faktisk fort irritere meg over noen. Ja, det kan jeg gjøre. Hvis det er bare sånn som irriterer meg, så klarer jeg ikke å være fake på en måte. Jeg misliker veldig folk som er veldig overfladiske. Ja. Og egoist, og man bare tenker på seg selv, og er liksom veldig sånn... Ja, altså folk som, hvis du er med noen, også på en måte spør deg aldri om ting, altså de bare for eksempel snakker om seg selv, ja. Og så kommer du aldri til, og så spør de ikke om noe om deg. Ja. Jeg vet ikke, jeg liker liksom at man, at begge kan få sagt ting. Ja, og det at den motsatte parten er interessert i å bli kjent med deg. Ja, og man ser at den bryr seg. Ja. Hva liker dere best med hverandre? Interesting. Altså det jeg liker best med deg er egentlig bare det at jeg føler jeg kan være meg selv rundt deg. Og det er sånn, det er veldig viktig for meg hvis jeg føler at jeg liksom må... Og det er faktisk ganske vanskelig å finne folk som man faktisk bare kan slappe av med. Ja. Jeg er enig. Og det ser jeg veldig stor pris på. Ja. Det synes jeg er koselig. Åh, det var gøy! Jo, men jeg føler faktisk at jeg kan faktisk slappe av ordentlig. Og det ser jeg veldig stor pris på. Det er på en måte min med deg, for at vi er så like, eller vi har så mange ting som på en måte er sånn der... Og så dømmer vi ikke liksom. Den andre på ting. Nei, jeg føler at jeg kan være 100% med... 100%. Jeg føler at jeg kan være 100% meg selv med deg. Ja. Og det er liksom en av de... Det tror jeg er en av de beste egenskapene en person kan ha. Vi kver dere øyekrem jeg har lyst til å teste. Bamboo eye. Min heter Yusa Sorbet Eye. Den ser da sånn her ut. Min er da grønn. Ja. Hvordan var det? Den var gjennomsiktig. Gjennomsiktig. Veldig sånn gel i konsistensen. Den her var skikkelig deilig. Ok, sånn til fuktighetskrem så skal vi bruke Bamboo Cream Frappe, som er en fuktighetskrem. Frappe? Hoppe, ja. Det er da altså en Skin Reviving Fresh Gel. Deilig. Den ser litt sånn frisk. Den var litt sånn sorbet-aktig. Ja, han var det. Den er skikkelig sånn deilig. Så siste produkt vi skal bruke er faktisk denne her CC Red Correct fra Herborium. Den er veldig fin egentlig bare, altså, jeg vil ikke bruke den for jeg skal legge av meg, det er jo ikke vits. Nei. Men hvis du har gjort hudpleierutine på morgenen, så er det veldig greit å avslutte med denne her. Bare hvis du, sånn som jeg, skal hjem etterpå. Skal ta bussen. Bussen, kan folk si. Bussen. Så det er litt greit å bare jevne ut huden litt, og bare... Ja. Det er veldig sånn fint hverdagsprodukt å bruke. Ja. Han er grønn i fargen også, men han blir ikke grønn på huden. Så don't you worry. Det blir han ikke. Han, når du mikser han inn, liksom blander han inn, så blir han... Å, herregud, huden er sykt mjuk. Ser? Ja. Jeg kjenner det her. Det er faktisk sånn i... Åh, silke liksom. Oh my god. Da har jeg jo altså Herborium CC Cream, som er vanlig. Den har jo ikke den grønne fargen, den har mer en sånn, hvit, sølvgrå farge. Som vil være med på å nøytralisere huden, men den fokuserer da enda mer på rødheder. Og det som er... Jeg får faktisk veldig mye spørsmål fra folk med mye rødheder i huden om produkter. Og dette er sykt bra til det. Jeg kødde ikke, jeg må bare si at huden er så mjøk. Jeg vet det. Det er skikkelig deilig å ta i huden. Jeg kan ikke huske at huden mine var så mjøk på lenge. Nei, denne hudpleierutinen er seriøst. Ja. Jeg kødde ikke, det er... Amazing. Så ja, nå er vi egentlig ferdige med alt på huden. Hvordan føles det? Veldig bra, faktisk. Jeg er sykt imponert. Jeg også. Selv om jeg har prøvd noen av disse tingene før, så jeg har liksom ikke prøvd alt i ett. Nei. Jeg ble veldig, veldig, veldig imponert over alt vi brukt i dag. Ja. Det er helt sykt liksom. Spesielt den her. Ja, den er min favoritt. Jeg likte veldig godt faktisk den her opp. Ja, jeg synes det var skikkelig sånn deilig. Jeg følte sånn vann bare, som bare tok vekk alt. Den her, Bamboo Cream. Altså, jeg bare kjente huden var så sykt mjuk etterpå. Ja. Fordi den CC Creamen er jo helt amazing. Husk å sjekke ut videoen som er på Julie sin kanal, hvor vi sminker dere og bruker masse produkter. Gjør videoen en tommel opp hvis du likte den. Det setter jeg veldig, veldig stor pris på. Og så må du huske å abonnere for du drar. Og så vet jeg Sara Cream i neste video. Ha det! Ha det! Men så var det jo et spørsmål til. Det så jeg. Ja. Det er mye tatt. Det var en ramme å si det på. Men første gangen vi liksom traff hverandre sånn på ordentlig. Det må jo ha vært glemlig å vente, kanskje. Ok, bare ta det på nytt. Første gang jeg tror vi faktisk møtte sånn for... På ordentlig da, jeg tror jeg må være glemlig å vente i Oslo. Men første gangen vi treffte så... Hvorfor er det så morsomt? Det er jo ikke morsomt! Nei, stopp! Altså, selv om vi ikke treftes for... Vi treftes jo ikke akkurat for første gang når vi var russ, men...
Jeg ser bare i sidesiden. Ok, vi må ikke se på hverandre. Nei, ok. Vi treftes jo ikke akkurat for første gang i russetida, men... Vi treftes jo ikke akkurat for første gang i russetida, men... Nei. Første gang vi faktisk treftes, det tror jeg må ha vært... Nei! Nei! Ja, det er bra! Nei! Åh! Er klar? Jeg skulle til å se noen... Åh! Åh, jævlig bra det, ja! Ja, vi treffes jo ikke akkurat for første gang i russetida, men... jeg tror faktisk det var et event vi var på. Ja, men du, husker du greit?